Hei og velkommen tilbake igjen til en ny video. Denne gangen så er det Snapchat som har bestemt hva vi skal gjøre og hva vi skal lage. Og dere har da bestemt at vi skal lage en gapauk. Jeg har så klart testet ut gapauken. Dere har bestemt at vi skal lage biff med tilbehør. Jeg fikk en pinne gjennom skoen. Dere har bestemt at jeg skulle lage brød på bål. Jeg har satt meg fast i tarpen. Og dere bestemte at jeg skulle lage pannekaker. Så sett dere tilbake og nyt. Jeg har gått et stykke inn i skogen nå. Gått av stien, tror jeg i hvert fall. Det var veldig lite sti her generelt. Så jeg har lyst til å gå ned til vannet nå, bare for å se hvor jeg er hen. Og så gå tilbake igjen og inn i skogen. Orientere meg litt i forhold til hvis det er en populær sti eller noe sånt i nærheten. Så er det greit å vite hvor den er. I dag er det jo søndag, så det er typisk folk å dra på tur i dag. En ting jeg kunne gjort annerledes neste gang, det er å faktisk bare fulgt stien hele veien. Og så gått av stien i stedet for. For at nå har jeg gått utenom sti i... Hvor lenge har jeg gått nå da? Det har ikke gått sånn kjempelenge. Jeg har gått utenom sti i 40 minutter. Og så kommer jeg hit. Og så ser jeg folk der nede. Så jeg kan jo ikke være her. Jeg lurte på om jeg skulle gått den veien der, for at der er det et fjell. Med mindre en utsiktstopp da, der folk går tur. Hvis ikke så må vi bare snu, og så må vi finne en helt ny plass. Et helt annet sted. Jeg trodde det skulle være godt med skog her, så man kunne være alene. Men time will show. Time will show. Sjekk det her. Det er så kult. Det er som et troll har stått lenger oppi her og vasket håret med shampoo. Vel, her blir det vanskelig å komme seg over. Det renner en liten foss der borte. Så renner vannet gjennom under myra her og ut der. Jeg skal egentlig ha lyst til å komme opp dit. Så jeg må finne en annen vei over. Kan jeg hoppe på de steinene, tro? Det har vært litt nice. Heldigvis hadde mosen fryst litt, så det gikk fint. Jeg tror nok ikke det blir noen camp, at jeg lager meg noe camp her. Jeg tror nok jeg må finne en annen skog. Jeg tror det er ganske normalt sånn jaktterreng det her. Jeg ser små, bittesmå stier, om det er rådyrtråkk eller mennesketråkk. Så tror jeg mye av det her er
jaktterreng. Og da er det jo ikke mye man får være i fred. Se her. Sikkert perfekt å sitte her og gå med gunneren. Det er sikkert en typisk rådyr myseplass det her. Kan de sitte her og chille, sole seg, holde utkikk. Det er jo klart at da lager jo ikke vi noe camp her. Gidder du ikke å stjele plassen fra dem? Uansett så har jeg lyst til å lage meg en camp litt lenger inn i skogen. Her er det jo ganske synlig hvis jeg hadde lagd noe her. Nei, det blir nok ikke å lage noe her. Ikke i denne skogen. Nå har jeg gått liksom en hel runde rundt her jeg sitter nå. Jeg har gått på begge sider. Og det er ikke stor nok avstand fra stiene til at det her skal være noe alene. Det er garantert at det kommer folk innom her i ny og ned. Og det prøver vi å unngå. Skal jeg være helt ærlig, så vet jeg ikke helt hvor jeg er den. Men for at det er en sti langt den veien der, og så er det en sti langt den veien der. Så jeg har ikke gått meg vill. Men nå står jeg på en måte midt imellom der jeg gikk inn og ikke. Så jeg bare prøver å finne en stien tilbake igjen, og så finne bilen. Og så får vi komme tilbake en annen dag i en annen skog og se om vi kan finne en annen plass. Så vi ses bare neste tur. Jo! Ok, vi er tilbake igjen. Jeg er ute i skauen. Jeg tror kanskje jeg har funnet en fin plass. Nå har jeg en bekk i nærheten. Det er veldig mye døde trær her. Overalt. Der og der og der. Nå er det jo Snapchat som har bestemt hva vi skal gjøre. Da sto det jo mellom sove i telt, sove i hengekøye, sove under tarp, eller lage en gapauk. Og dere valgte jo da gapauk. Så jeg tror nå jeg har funnet den riktige plassen. Jeg har tatt med meg bare litt vann. Så nå har jeg vanntilgang, og jeg har masse døde trær som jeg kan lage en gapauk av. Nå må jeg bare finne en plass jeg kan ligge, som ikke er for vått. Så det blir å gå rundt og kjenne litt og kikke litt. Men sjekk, det er fint her da. Se på den skogen. Sykt kult. Wow! Jeg tror faktisk, selv om det er veldig, veldig vått her, så er det den fineste plassen. Jeg tror det var en person som stod der. Så er det den fineste plassen å lage campen. Det eneste vi trenger å gjøre er egentlig bare heve senga litt, så slipper den fukten. Så jeg tenker at det blir en gapauk opp imot de trærne der. Og så blir sengeplassen rundt her. Så blir utsikten her. Det er rimelig vått. Det er veldig vått. Men vi lager bare en heva seng, så er det greit. Vi prøver. Jeg var jo av gårde den ene dagen og skulle få tak i en ny sag.
Dette er ikke den Saga. Dette er den Saga jeg har lyst til å bytte ut. Som du ser, så er den helt ødelagt. Så jeg har bare med meg den her og en kniv. Vi får satse på at vi får kappet noen greiner og noen døde trær til å lage den gapauken her. Men det ordner seg det. Det løser seg. Og spise en banan. Jeg har ikke spist en frokost. Det her funker bra som drager til gapauken. Ferdig kvista. Er det mulig? Sykt flaks. Sto og kappa noen trær. Sparka til den siste biten for at den skulle falle av. Pinne. Rett gjennom skoen. Du ser det så vidt, men den stikker akkurat opp på andre siden. Har typisk at jeg fikk den rett i foten og måtte avbryte. Nå får den ikke ut igjen, da. Ja, det er så typisk. Nå kommer jeg i hvert fall til å bli bløt på beinet. Kanskje jeg egentlig skal prøve å presse den bare ut litt. Og så knekke den. Jeg ser dere pinnen stikke ut. Sånn. Plugga sko. Nå var vi litt uheldige, så det begynte å regne litt her nå. Men jeg tok med en tarp. For dere som ikke har gjort det før, så kan vi sette det opp nå imens vi lager denne gapauken. Så i hvert fall sekker og litt sånn holder seg tørt. En tarp er jo nesten som egentlig en presenning. Men mye lettere og tar mye mindre plass. Den her er 3 ganger 3 meter. Og de koster jo... Ja, du får det jo så klart dyre, men den her tror jeg koster 300 kroner eller noe. Så den er 3 ganger 3 meter presenning med tau og alt sånn. Og så er det også å finne 4 trær. Og vi ser om vi bare tar de 4 som er rett der sånn, bare sånn i mellomtida. Tau ligger stura oppi her. Jeg pleier nesten bare å tre det gjennom holdet. Til man kommer til den, så strammer jeg opp, eller ettersom. Man kan også tre den gjennom holdet, og så tre den inn i det holdet der igjen. Sånn, da har vi en midlertidig plass. Da er det tørre og fine, så kan jeg ut og jobbe litt i regnværet. En ting som ofte kan være lurt å ha med seg, bare i tilfelle, det er litt tau. Det tar jo ingen plass, og det her er, jeg vet ikke, 13-14 meter med tau. Da har du ting til å binde opp med. Når du er ferdig med det, så er det bare å ta det med seg inn, så har man alltid tau.
Nå har jeg holdt på i nesten 3 timer. Og jeg har ikke funnet ved engang. Nå begynner jeg å bli ganske fornøyd. Jeg begynner også å bli veldig, veldig sulten. Nå har jeg holdt på i 3,5 time, cirka. En halvtime til sola går ned. Jeg får tak i litt ved. Litt opptenningsved der, så må man prøve å få fjernet litt av det våte på utsida. Og så har jeg kappet opp noen kubber. Så nå må jeg lage meg et bål. Jeg tenker jeg skal bare lage en bålgruppe der. Håper på at jeg kan få fyr. Få brent ganske hardt, for det er ganske vått oppi der. Så prøve å få brent det såpass hardt at det tørker mye av det, og fordamper mye av det vannet. Jeg er sliten, ass. Sinnssykt varm, og sinnssykt svett. Men den skoen som jeg slo hold i stad, den er ikke blaut ennå, så den pluggen funker, den. Det er sinnssykt fint her, da. Deilig. Jeg må få fyrt et bål. Nå har jeg bare lagt en hel haug med kvist i bånden av den gropa jeg lagde. Så det er å tenne på det her og prøve å få det til å ta fyr. Det er ikke sikkert. Det er veldig bløtt her. Nå har jeg tatt opp veldig mye sånne småkvister som er tørre inni. Og så har jeg med opptenningsbriketter, fordi at vi er ikke Lars Monsen. Jeg tror ofte at folk går ut i skogen og skal overleve. Men som regel når vi skal ut i skogen, eller jeg generelt, skal jeg ikke overleve. Jeg skal ha det komfortabelt. Jeg skal ha lyst til å kunne dra tilbake igjen og gjøre det på nytt. Så bare ved hjelp av det her, så gjør det ting mye lettere for meg. I hvert fall i dag som det er bløtt, så vi prøver. Jeg gnur bare et par av de nedi her. Det er jo klissvått alt sammen, så. Fyrstikker. Det er jo klart at det er jo gøy å kunne gjøre det helt 100% med fyre opp med en fyrstikk og alt sånn. Men da er det greit at det er litt bedre vær og litt lettere å få tak i ved også. Fikk ikke fyr på første fyrstikk engang på det her greiene. Men det er greit. Det går fint. Da går det kanskje på andre. Nå er det jo mye for oss å prøve å få lage noe mat. Jeg bare fyller på med sånne små pinner, sånne her. Håper at det tar fyr nok. Der, nå begynner mørket å senke seg. Men vi har fått fyr, lagt på bare en hel haug med småpinner. Så jeg har lagt litt tjukkere ved rundt, så det kan tørke. Så hang jeg opp tarpen foran gapahauken i stedet for, litt hyggeligere. Så kan jeg ha noe ved liggende under her, uten at det blir helt vått. Det ryker fra buksa mi. Så nå er planen å få litt ordentlig fyr. Det har jeg jo for så vidt begynt å få nå. Og så må jeg steke meg en biff. Og litt grønnsaker og poteter. Jeg tror ikke det har meldt noe regn i natt. I verste fall så, om jeg våkner at det er blaut, så er det ikke så problem. Det er bare en natt. Nå er det konge.
testet et nytt underlag i dag. Luftunderlag. Jeg har det vanlige standard underlaget på, som jeg legger i bånd, og så har jeg et billig luftunderlag som jeg kan ha i toppen. For å få litt mer komfort. Sjekk om det funker greit nok. Dobbelt lag pluss oppå der, det kommer til å sove på himmelen i natt. Det blir bra. Det blir veldig bra. Så jeg kommer til å kutte opp den. Strimle den litt. Og så hiver jeg den i sølvfolie. Lettere å spise den etterpå. For jeg har ikke med meg tallerken eller kniv og gaffel. Småleskitten på hendene og... Ja, det går det. Gønner på med litt av det. Og siden jeg har det liggende. Sitronpepper. Åh, det lukter godt. Pakker vi det sammen. Hiver det på bollet. Så er det jo om å gjøre å prøve å få den nedi her. Det hadde vært konge. Hatt. Den ligger der og chiller litt i noen minutter. Nå tror jeg den der skal begynne å bli rimelig ferdig. Kom igjen. Der. Ser ingenting heller. Passer på å holde fyren her nå, så jeg kan ha litt varme i kveld. Eller litt flammer. Det er ikke så kaldt nå, så det går greit, sånn sett. Men det er gøy med litt flammer. Ja. Det så veldig lite ut. Det kunne vært kokt litt lenger enn poteten, eller stekt. Men det her blir jo konge det her. Ja, bålet der var ut litt grann. Men jeg tror jeg bare må spise litt først, så kan jeg heller styre litt med det senere. Maten blir kald. Men det går fint. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg spiser med kniven egentlig. Det er mye bedre å spise med hendene. Smaker maten bedre. Dirty boy. Skal jeg spise opp? Rigge litt mer vet i bålet. Det er ikke så viktig for meg om jeg ikke har boll i morgen tidlig. Men det deiligste har vært om jeg kunne hatt bål i et par timer til i dag. Så jeg gønner på å lage litt mer ved, spiser opp. Jeg tror jeg kommer til å sove som en baby i natt. Den senga her var god. Første gang jeg lager lavvo. Kunne blitt bedre. Det var godt med litt mat da. Nei, det slokka bålet. Problems, I need to fix them. Må blåse litt. Det er rart med en gang det blir mørkt. Så lyder og sånt fra dyr. Hørte noe nesten sånn form for uling i sted. Kanskje ulv her. Nå er det på tide å legge seg i soveposen. Nå er det fyr. Sats på at det holder en stund. Eller i hvert fall en time eller to. Og så får resten gå sin gang. Nå tror jeg skal... Fikk jeg en dråpe i trynet nå. Faen. Nå tror jeg skal bare se litt på bålet.
og så prøve å sove litt. Ta livet med ro. Snakkes vi bare i morgen. Det var lyst. God morgen. Jeg ser ingenting i det lyset her. Vi får lukke øynene da. Det har vært en deilig, rolig natt. Det er stjerneklart fremdeles. Jeg har vært våken i 20 minutter kanskje. Jeg må på do. Så jeg lurer på om jeg skal stå opp og fylle litt vann i kjelen, kappe litt kvister og rigge litt ordentlig til bål. Så at jeg kan bare legge meg i posen igjen, og så kan jeg ligge her i 2-3 timer. Lage kaffe og lage mat herfra. Sånn, jeg har fått ordnet oss med litt bål. Det er veldig våt ved, så satser på at den tørker og tar fyr samtidig. Jeg la meg ned i soveposen igjen. Jeg har fått hentet litt vann. Lagt kaffen klar, maten er klar. Så kan jeg ligge her og chille litt. Så kan jeg lage meg litt kaffe. Den var sterk. Akkurat som meg. Jeg får jo stadig vekk meldinger av folk som spør om det her å sove ute. De synes det er litt skummelt. Og det er helt forståelig. Det er litt skummelt, det kan være skummelt. I hvert fall de første gangene. Spesielt når det blir mørkt. Jeg har kjent på det før også. Når det blir mørkt så blir det... Man ser ingenting. Man hører dyr for eksempel som våkner. Eller dyr som beveger seg. Men man kan ikke se det. Og det kan være en litt skummel tanke. Men det viktigste jeg kan si om det her, det er gå ut og prøv. Og så er det ingen skam å gå tilbake igjen. Hvis du synes det blir for skummelt, det er mye bedre å gå ut som om du skal sove ute, og heller gå hjem igjen, enn å ikke prøve å gå ut i det hele tatt. Når du først starter, så er du en nybegynner. Jeg er fremdeles også en nybegynner. Og da er det lov å ta det litt rolig. Ta heller 5 turer ut, eller 10 turer ut, og gå hjem igjen, enn å ikke gå ut i det hele tatt. Og om det er lettere, så kan du se om du kan finne en venn som også tenker det samme, for det er 5 ganger bedre å være 2 de første gangene. Å ha litt selskap, det er alltid hyggelig. Så kan du heller prøve å gå ut alene når du føler at du er klar for det. Men prøv å gå ut, og ikke lat som at du er Lars Monsen, for det er ikke noe poeng. Gå ut, ta korte turer, ta med deg masse god mat, gjør det behagelig for deg selv. Så kan du heller eksperimentere litt med å være litt Lars Monsen senere.
Men i første omgang, ta med deg nok ting så det bør bli behagelig. Ikke dra langt, og heller dra hjem enn hvis du synes det blir skummelt. Eller eventuelt ta med deg en person til som du kan være med. Det hjelper veldig mye. Nå skal jeg lage litt frokost. Jeg glemte å ta med meg egg da. Så jeg tror det bare blir brød og smør til frokost. Og så pannekake til lunsj. Nå er det mel og alt tørt samlet i en pose. Så ifølge oppskriften nå skal det bare være å tilsette litt vann, og så kna det ut, og så kan vi steike det på bålet. Jeg tror jeg fikk fyr. Jeg hiver på en panne her, får brent av litt av det gamle dritt som er på her. Og så prøver å steike noe brød for første gang. Nå har jeg most brøddeigen her, puttet vann i den. Og se hvordan det blir. Perfekt konsistens. Det har blitt fint første brød for meg på bål. Aldri lagd brød før. Spennende å se om det smaker godt da. Hvis jeg blir fornøyd med det her, skal jeg skrive ingrediensene i beskrivelsen. Kan du teste nå? Se. Kan vi ta en flipp? En flipp. Jeg tror jeg bare lager ett til med en gang, jeg. Ok, smaker på det brødet her, imens det andre steiker. Nå har jeg ikke med meg noe pålegg, så det var jo dumt. Jeg glemte egg. Men vi kan teste og se om de smaker godt uten noen ting. Og så er det sikkert genialt å ha noen syltetøy på de her, eller ost, brunost for eksempel. Dritgodt. Helt genialt. Dette kommer jeg til å lage mer av. Det var godt uten, og det er litt grovt i det. Det var godt uten pålegg. Jeg skriver oppskriften i beskrivelsen av videoen. Genialt. Kjempelett. Hør på det her da. Fuglen har våkna. Hallo? Hallo? Er det fint i toppen der? Deilig å høre fugler, ass. Det er tid for litt lunsj. Jeg har pakket ned soveposen og liggeunderlaget. Skal jeg lage pannekake på bålet før det slokker, og så skal jeg pakke ned gapauken og prøve å gjøre det finere enn sånn det var når jeg kom. Lurer på som fugl det er. Der fløy den. Det er noe eget med å sitte og spise med hendene. Hugga bugga. Deilig med alle de fuglelydene.
Sånn, gapauken er borte. Bålet er borte. Bålet pleide å være her. Men nå la jeg bare tilbake all mosa som jeg tok opp i går. Og så er det rent og fint her. Jeg har kastet litt greiner og sånt og litt rundt forbi, så nå ser det helt konge ut her. Deilig tur. Må gjentas. Vel, nå har jeg lagt og sløva litt på senga mi. Vi har lagd gapauk, og som dere valgte på Snapchat, så har jeg da spist biff med tilbehør. Vi har stekt og lagd brød, og vi har spist pannekaker. Jeg håper denne videoen her kan inspirere litt til å ta korte turer. Det er lov å dra hjem. Heller dra hjem 10 ganger enn å ikke dra ut i det hele tatt. Og hvis dere er fornøyd med denne videoen her, så må dere gjerne like den. Og så kan dere gjerne kommentere hva dere har lyst til å se i senere videoer. Og ikke glem å abonnere. Da får jeg liksom en viss peiling på at det jeg gjør er riktig. Så gjerne abonner, lik og kommenter hva du eventuelt hadde lyst til å se en annen gang. Vi snakkes.